Velkommen til Oslo Lufthavn Gardemoen. Inntil konsernet har slått lysskiltet på sikkerhetsbeltet, ber dere om å bli sittende fast i beltet. Holde stolryggen og hodet i loddet posisjon. La håndbagasjen ligge på plass og la mobiltelefoner være avstengt. Vi vil grønne bagasje forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut. Parking først tillatt når dere har kommet til et rekområde. Konsernen og hennes setning håper dere har en behagelig flyreise med SAS og Airlines. Takk for denne gang og på gjensyn. Welcome to Oslo Airport, Gardermoen. Until the captain turns off the seatbelt sign, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatbelt and table upright. The incoming baggage in place and the mobile phone turned off. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. Smoking is allowed when you reach a designated area for smoking. The captain and our crew hope you have enjoyed this SAS Airlines flight. Thank you and we hope to see you again soon. I henhold til SAS miljøpolitikk, så gjelder det via vinter, og det ikke en slutt av denne med deg, helt om du legger din første eller siste tetra når du forlater flyet. Og foran, takk for hjelpen.